Ja, god jul fra George Bush International Airport, United-delen av den. Nå det tid for en skikkelig heftig juleferie. Starter dagen I dag med å fly til Panama og videre til Bogotá. Det blir utrolig spennende. Veldig, veldig spent på den turen. Her jeg kjent, men fra med jeg setter meg på flyet, så drar jeg ut til det ukjente. Så det blir gøy. Bli med! Da jeg en kjapp mellomlanding I Panama. Det ikke sånn kjempe mye jeg skal gjøre her egentlig. Fått meg en kaffe og skal bare prøve å finne ut hvor fly vi går videre til Bogotá I Colombia. Men dette første gang jeg nesten I Panama, kan du ikke si at jeg har vært her nå som jeg ikke på en måte har passert grensen. Men teknisk sett så står jeg I hvert fall på panamansk grunn. Og der det meg da. God morgen fra første dag her I Bogotá. Første hele dag, kom I går kveld, men la meg til å sove med en gang jeg kom. Nå står jeg liksom I hallen I dette flotte hotellet som jeg bor på. Skal ut I byen for å utforske Bogotá. Veldig spent. Da står jeg på Plaza de Bolivar, som et slags sentrum I Bogotá. Stedet hvor hvis kolumbianere samles når det skjer noe stort, så det gjerne her. Protester og feiringer og alt mulig. Oppkalt etter Simon Bolivar, som en viktig skikkelse, både I Colombia og I Sør-Amerikas historie. Så nå der jeg skal være. Jeg driver også å gå rundt I La Candelaria, veldig, veldig charmerende område her I Bogotá. Med en masse koselige småsteder som serverer nydelig kaffe, det små kunstgallerier. Det veldig mye farger, det ser man bak her. Glad I farger her, det elsker jeg. Så denne byen her, altså, den liker jeg godt for å be. Har bare vært I en meget liten del av den da, men det faller I smak. Det fjellet bak meg der nå, det heter Montserrat. Dit jeg på vei opp, enten med kabelbane eller med taubane, for å få se en sannsynligvis strålende utsikt. Jeg gleder meg. Da har jeg tatt turen opp på Montserrat, som et utsiktspunkt og en kirke som ligger, som dere ser, et stykke over Bogotá. Herfra kan du se hele byen. Ganske så magisk sted, egentlig. Selvfølgelig den mest populære turistattraksjonen her, men det ikke vanskelig å forstå.
morgen fra dag 2 i Bogotá. I ferd med å forlate hotellrommet nå. Skal på guidet tur rundt i en del av byen i dag. Det blir spennende. Håper å lære litt, oppdage noen nye steder. Smake på litt god kaffe i dag også. Let's go. Anyone missing? Ja, da det altså siste kvelden ute i Bogotá. Det et yrende liv her. Veldig, veldig gøy. Burde sikkert ikke filme nå, fordi jeg har fått beskjed om å ikke vise fra mobilen min, men jeg tar sjansen. Bogotá by night. Deilig. Det altså helt utrolig å se det livet som i disse gatene. Og det blir rett og slett glad av å se folk som sammen ute på denne måten, uten at det noe spesielt som skjer. Så det bare å nyte folkelivet. Da det ikke så alt for lenge til jeg skal ut til flyplassen og fly videre til Karibien, Curaçao. Men først skal jeg ta en liten siste tur rundt i Bogotá. Se om jeg kan få meg et par opplevelser til før turen går videre. Ja, livet på Curaçao går sin gang. Her på hotellet jeg nå på vei ut. Det blir slags hentet rett utenfor, og skal av gårde på en stor og spennende utflukt. Som blant annet skal inneholde dykking og diverse. Samtidigvis kommer jeg til å møte noen spennende dyr. Altså, gleder meg.
Ja, da står jeg her foran det karibiske hav etter en nydelig dag med dykking og diverse strandliv og sånn. Det stedet her er, ja, det blir tungt å dra herfra. Det er mye godt med det, altså. Curaçao, altså. For et sted. Forresten. Da sitter jeg i en taxi og er på vei til nok en utflukt. I dag skal jeg se noen av grottene her på øya, blant annet. Jeg tror at det blir litt strandliv. Det gjør seg sånn. Jeg bare venter på en gjeng med cruisepassasjerer, som er på den båten der borte, som skal være med på denne turen. Så det er dagens plan på Curaçao. Ja, bak meg nå så ser dere altså at den store broa som binder byen sammen er i ferd med å flytte seg, sånn at det kan passere en båt. Når det kommer en stor båt som skal gjennom her, så bare flytter dere broa. Den skal ikke stoppe der, men nå er den på vei bort, sånn at en båt kan passere gjennom. Og så tar den tilbake igjen, og så kan du gå tvers over. Og i mellomtiden så går den ferge gratis over sundet. Sånn gjør du det her, enkelt og greit. Da står jeg altså ganske midt på broa, så begynner de to delene av byen sammen. Bak her så er det en broa som bilene må kjøre på. Det er ikke plass til noen biler her, dette er en gangbro. De gikk an å kjøre biler i gamle dager, synes det, men det ødela broa, så da droppet de det. Ja, bygget dere ser bak der nå, det er det store markedet her i byen, som det er mulig å kjøpe det aller aller meste på, egentlig. Ta en tur inn dit nå og sjekke. Jeg tror det er noe karaoke på gang også, så det blir spennende. Jeg regner med at det blir litt sånn litt alt mulig, for å si det mildt. Men her ligger det altså. Ta turen over broa og inn på veien. Da er jeg altså straks på vei mot flyplassen, etter noen deilige dager her på Curaçao, denne karibiske øya, som er litt nederlandsk, litt spansk, litt fransk, litt engelsk, men mest av alt Karibien på det beste. I dag flyr jeg videre til Den Dominikanske Republikk, til Santo Domingo. Det blir også spennende. Første gang der også.